Sønnen til Sara har fått time for å ta en koronatest. Før du går inn på testsenteret, må du ringe på døra og vente på noen som henter dem. Det er viktig at du ikke tar på noe før du blir hentet. Følg etter legen og gjør som de sier.